tekst. Oef, nog wel. Daar ga ik van misschien dat werk van hebben. Ja, dat ben ik. Ja, dat ben ik. Welke vraag is je letter van hij? Ja, dat ben ik. Welke vraag is je letter van hij? Wait, yeah. He's got from Finland. Manager. Oh, we're getting one more week there. So we keep aside. We're going to go on that. We're going to do it. We're going to come in. Not really hard. Så det var bare sovjetunionen, stort sett bare sovjetunionen på denne siden. Men så hadde jeg håpet mine damer og herrer. Hvem var en stor bakke? Bjørn Mikko. Hvem var en liten bakke? Er det noen annen bakke? Bjørn Mikko. I stor bakke, så var Hans Olav Sørensen, da sier jeg det, han representerte hele den i et igjen da, er det der også? Men sommer 1966 var det Hans Olav tok en sønn i Storbakken på Rena. Han tok bransje i Nordbakken også på Rena i 1966. Så jeg tror at det tillater meg at vi sier at den er her, men det er utgaven. Ok, det går Hans Olav. Ja.